er hjemmelaget som sparker I gang oppgjøret. Kjapt ut til 17-årige Mikkel Hope, venstrebekken. En av mange unge lokale. Årets utgave av FK Haugesund. Roset fint fremover til Gjermund Aasen. Nå blir det litt sånn. Nye defensive midtbanespilleren får tupa ballen utover sidelinja. Gans og Gabrielsen. Helt rutinerte stoppare til Lillestrøm. Nilsson bryter igjen. Finner Tonekti. Av Thomas Lene Olsen. Kitt fra Savallen, Kittolano. Det jo da noe ufortjent I Skien, dette FK Haugesund-laget. 2-1 I seriepremiere. Godt gjort av Gjermund Aasen. Henrik Skogvold vender seg opp, tar med seg Thomas Lene Olsen. Har med seg Kittolano, bruker ikke Kittolano. Espen Garnås. Til Ubar Charles. Forbi. Nesten I hvert fall. Holder på ballen til Kittolano. Over målet til Egil Selvik. Kunne bli 5 minutter gammel. Ubar Charles da, som har kapret denne høyrebekkplassen I vinter. Solgte jo Eskeled til Fintorta Skogvold. Lene Olsen frir veldig fint til Ubar Charles. Videre inn I feltet. 1-0 til Lillestrøm og hvem? Andre enn Thomas Lene Olsen. Han blir skadet også ser det ut til I jublingen av 1-0-skåringen. Det jo han også som slår den geniale passningen ut til høyre. I euforien av å sette inn 1-0 så får han seg også en trøkk. Her ser vi mål igjen. Skogvold til Lene Olsen. Nydelig passning til Ubar Charles. Løfter blikket helt perfekt tilbake til spydspissen til Lillestrøm. Som skjedde på sommeren for Lillestrøm I fjor. Geir Bakke da. Som holdt å gå til erkerivalen Vålerenga. Her Gjermund Aasen. Han skyter. Rett. Så en tøff takling der av Sori Diarra. Ser vi det. For sent inn. Ikke noen god passning det fra Mikkel Hope. Ibrahim Ay her da, skyter! Fikk plutselig litt... Fint til Tonekti! Til side for mål! Fin mulighet for hjemmelaget! Se overblikk der, Nyhammer. Tuniserne får ikke... Det ikke så mange mål I Eliteserien av de kampene som spilles nå, men en annen scoring. Det vi ser her, Thomas Lene Olsen. Ikke noe frispark, inn til Kittolano! Og det 2-0! Det 2-0 til Lillestrøm! Det går I en bue og triller inn I mål, og Lillestrøm, de dobler ledelsen på bortebane. Og nok en gang så Thomas Lene Olsen involvert, denne gangen I tilretteleggerrollen. Her ser vi det lange utsparket. Ikke noe frispark, mener Amland I den duellen her. Finner Kittolano.
Så det kanskje et selvmål. Svagt av Selvik. Se om Lillestrøm kan ta vare på det her da! Og for en detalj av Kittolano! Denne store sjansen. Så vi her etter sleivsparket til Egil Selvik. Herlig detalj. Får ikke avsluttet der Ibrahimai. Seresmal får seg en skikkelig kakk der på leggen også. Får ikke over lista, Selvik ligger også nede med en skade. Ibrahimai nå, inn i 16-meteren. FK Haugesund kontrer, blir stoppet. Der stopper også dommer Amland spillet. Siste kontringsmulighet her nå for Haugesund. Ja, det kan også bli noe av det. Blir kontant stoppet. Et nytt gult kort denne gangen til i denne første omgangen. Inn i feltet. Bokser rett ut. Eneste av Kristiansen. Dommer blåser av på Lillestrøm. Lykke til i andre gang. Takk så mye. Da ser vi Haugesund bryter med en gang her. Åh, en lang tå fra Roseth ut til et hjørnespark. Med sin høyre fot. Se her, nå står de line opp Haugesund-spillerne. Over alt og alle. Inn i feltet. Lillestrøm vinner første duellet. Og et nytt hjørnespark til Haugesund. Nok en gang inn i feltet og til slutt borti Låge Ludvigsson mot spark. Enkelt inn til Egil Selvik. Så er det et gult kort igjen. For sent inn i den duellen. Pisten fra Burkina Faso. Kjenner den der Lundemo. Åh, det er en redning. Og det er en veldig god en. Nå øker ledelsen sin. Se på den her. Martin over Roseth. Får gå opp helt alene.